I oppgave C så skal vi skissere grafen for fortjenesten pi, altså hva de da tjener etter tida t. Og det store spørsmålet her er, hvor lang tid skal vi kjøre denne reklamekampanjen her? Den koster jo tross alt 50 000 hver dag. På et eller annet tidspunkt så begynner jo å inntektene synke, fordi at markedet blir mettet, ikke sant? Så hele ideen bak oppgaven er å finne ut når skal vi stoppe kampanjen, når skal vi legge kampanjen vekk. Og det er på det tidspunktet når kostnadene overgår inntektene. Så første tilnærming er å skissere grafen og prøve å lese av toppunktet. Da er vi inne på GeoGebra og skal tegne opp profittfunksjonen. Den er ikke så spesielt enkelt å tegne opp. La oss ta det skrittvis. Først så skriver vi responsfunksjon, f av t. Den var lik 0,8 gange med 1 minus e opphøyd i minus 0,2 t. Så her har vi den. Husk at dette her er jo, tida er jo i positiv tid, så vi kan umiddelbart zoome oss inn på øvre kvadrant, altså den her. Det gjør vi ved å trykke på her, og innstillinger, så skriver vi da x min er 0, og y min er 0. Sånn her. Da er vi sånn cirka her da. Deretter så skal vi skrive opp profittfunksjonen, g av t kaller den, er da lik. Og da husker vi det at det var først 20 per respons, gange med 10 millioner mennesker, så det var gange 10 opphøyd i sjette, sånn, gange responsen, altså f av t, så nå bruker jeg da f av t. Så skal jeg trekke ifra fastkostnaden 300 000, 2, 3, minus den daglige kosten 50 000 gange, ja, gange t da. Sånn. Og det er jo den røde som går rett opp her, for at nå er skalaen på y-aksen feil. Jeg fjerner den grønne, for den bare brukte jeg som et hjelpemiddel på veien. Så jeg vet sånn cirka at vi hadde, hvis vi husker sist gang, 70% av markedet tilsvarte en inntekt på cirka 140. Så jeg vil nå skrive her på maks, la oss si 160 millioner. Men jeg vil også ha en del x-maksen, da, 300 for eksempel. Sånn. Dager og 160, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sånn. Og der ser dere at vi har begynt å få noe som ligner på en på grafen. Og da kommer spørsmålet. Ja, vi skal lese av her. og da er spørsmålet, er det lett å lese av på grafen? Ikke spesielt, for det er ganske flott her. Men har det mye å si for oss? Ja, det snakker om veldig mye penger. Så en liten bom her kan bety men flere millioner i forskjell. Så her har jeg faktisk lyst til å regne ut hvor toppunktet er. GeoGebra har funksjon for å finne ekstremalpunkt. Kan bare trykke på der. Så der. Så ser dere at ekstremalpunktet er akkurat her. Cirka rundt 32,31 dager. Så vi klarte å lese det av likevel da. Det var ikke sånn at jeg leser av, for det som skjedde her, det var at GeoGebra regnet ut for oss. Så GeoGebra selv leste ikke av grafen her da. Legg merke til profitten, folkens. Cirka 158 millioner kroner etter 32 dager. Så da skal vi gå til neste oppgave for å prøve å faktisk regne ut dette optimale punktet her.